Martin Jonsrud Sundby, sprinteren. Nei, ja, oi, nå får vi snart hele Dario-land i huet her, hører. Ja, det var en morsom dag i dag, altså. Det var, jeg gruer meg fælt å gå disse sprintene, men det var innmari gøy og at kroppen stemte så bra som den gjorde. Martin Jonsrud Sundby, spurteren. Nei, det må jeg ikke skryte på meg. Jeg var stiv som en stålbjelke oppløpet her, men det var kult. Jeg hadde en god forsering både i kvarten, semien og finalen opp siste men, bakken. Men du er altså 100-del bak Northug i spurten der? Ja, han måtte få en liten 29-års gave der av meg, så jeg lot den liksom smette litt. Nei, ja. Det var morsomt å prestere såpass på en sprint og avgjørende i forhold til to sammendrag også. Men tre ganger noe nytt vi har fått sett i sprint, det er Martin Rykke. Det er et varemerke som har kommet nå. Fortell hva som ligger bak dette her. Nei, det er jo mye trening i det Rykke der. Det er selvfølgelig det. Det er mest med tanke på lengre distanser enn det vi gikk i dag, selvfølgelig. Men det er jo hyggelig at jeg får betalt for treninga mi. Og det var gøy i dag å kjøre de fartsøkningene og at kroppen var med på det. Skal vi kalle det Martin Rykke? Nei, det var ikke avgjørende nok i dag, men forhåpentligvis kanskje senere i vinter at jeg får brukt det samme Rykke da, vet du. Hvordan føler du at du ligger nå med tanke på å vinne dette her sammenlagt for deg, derfor det er her? Jeg trenger ikke å føle så mye. Akkurat nå er jeg 25 sekunder bak Petter som leder. Jeg vet ikke hvilken plass jeg har selv, men det er vel meg og Kalle som ligger 2 og 3 der sikkert ganske jevnt. Og så har vi fått noen sekunder på Dario, det ser jeg på som kjempepositivt etter den sprinten her. Jeg, drømmescenarioet mitt er jo selvfølgelig nå at jeg skal slå Petter med et par 20 sekunder i morgen, at vi kan gå ut likt på 25 kilometer og gjøre en jobb sammen der. Det hadde vært sinnssykt gøy, men det er vanskelig å spå. Vi får se i morgen. Petter Northug junior, gratulerer så mye med 29-årsdagen. Skal du ha dem? Nei. Det er lov til å ha med overhøret på sånn ungdoms-OL. Du, hvor skal vi gjøre av tommeltotten i dag med dette her? Hva var det, sprinten? Nei, det var en bra prolog og en bra kvartfinale, altså. Prøvde å gå litt billigere i semien, men i stedet for å gå billig så ble det mye hekting og rot og krangling om plasser. Så da var jeg litt irritert på meg selv, men ja, i finalen så fikk jeg styre litt som jeg ville og ønsket egentlig å ligge i en andre tredje posisjon ned på stadion der, så jeg kunne være på pallen. Så det var egentlig veldig fornøyd med gjennomføringen i dag. Hva synes du om dette fartsøkningen til Martin Jonsrud Sundby i svingen borti Coop-bakken der? Er det fartsøkning, er det rykk, eller hva snakker vi om, du som kan dette her? Ja, nå kom han jo over kulen her, så jeg så ikke hele bakken, men når jeg roer ned over toppen, så ønsker jeg at jeg kom igjen. Jeg trodde det var Pellegrini som kom, men Martin kom i en jævla fart der, og da det var perfekt, for da fikk vi strekk i feltet, og da er det vanskelig når vi ligger to nordmenn i tet, altså, og vi kjører over kulen, så er det vanskelig for tredje og fjerde mann å i hvert fall angripe på turen nedover. Du, en annen sak, det er et bilde av deg som har vært ute på sosiale medier med deg og Jespersen, og Mundal som har skapt noen reaksjoner. Hva har du å si til det? Forstår du reaksjonene? Altså, det vi må si er at Chris er jo kjæring som fjerner det bildet der. Så at ikke han skal få pes for det, det skal jeg love deg, det skal jeg sørge for. Du, kjørte du bil? Ja, kjørt bil, kjørt opp hit, levert løpere, kjørt ned, hentet flere løpere,